Velkommen til Heim Aliton. Vi Norron Make-up Store. Make-up Store en handel som vart av en svenskare kjeto. Og handelen var opprinnelig stående av make-up-artisten. Da tog jeg at produktene ser gående dikt og gøsflott. Og vil det eisne få så her produktene ut til det vanlige feltet. Ja, vi har grunn til årsvis til at vi har tidligere make-up store til førjer. Til tror jeg at jeg selv har alltid vært av innenfor make-up. Og jeg har alltid sagt meg en tydelig av handel her. Og så igjen, jeg så han først i Danmark for nekk år siden. Så har vi haft av tankene, dette skal jeg ha vi til førjer. Så for godt 5 år siden for jeg og meg og min og drønnsene nye, har jeg lært til make-up-artist. Og her har vi så haft kontakt med Make-up Store og så kommet til førjer nå. Det er jeg virkelig glad for det, at jeg klarer å takke etter viktig førjer. Og jeg har alltid at en tidligere handel mangler i førjer. I Pjå, det så jeg så vidt har vi husen her, og nyest hadde så handle. Og i Pjå har vi så innrettene så at vi har inn skeier. Vi har skeier begge for bøkker, det kan være bindeklubber, vikkoner, det kan være imisk fel og bakker og imisk starfolk, arbeidsplass som kommer sammen om man her at lære å bli smurt. Vi har eisen ha einstaklingsskei hver en gang om man her og blir lært å bli sminkaver. Vi har eisen ha det sånn at man kan bli sminkaver hvis man skal ball eller bryllup eller hva det så kan man komme inn og få lagt flott make-up. Her har vi imisk skeivet, at eisen har vi innenfor horrøkt og sånt. Jeg ikke visste at denne handelen skal være en handel som rådgjøvende, og man skal komme inn og bli inspireret over. Og man alltid komme inn og få veiledning og råd. Og at man kommer inn og blir fascineret over, og det skal være et slags spilleplass innenfor make-up. Som sagt er det en øyelig spennende handel, og etter til alle kvinner i alle alderen, etter eisende til menn, så velkommen Make-up Store og få gå og rådgjøving. Til sist vil jeg si at vi har stående en av vengammen på Facebook, for at kunne gjøres fjeppere, og hver de kunne fylle vi, hva det hender innenfor handelen her, hva vi kommer å legge husgått, vi kommer å legge nye produkter, hva er liksom 4 ganger inn i her alle tvinene. Og så det er ordentlig godt hvis det kunne være som tegnes til det.